Okej. Ska vi se. Hvis jeg tar kopper, og så lager jeg det til plater, og så kutter jeg opp de platene her med den saksa, og så kombinerer jeg det med gummi, da får jeg kabler, ja. Okej. Så det sånn jeg får kabler. Det supert, da vet jeg det. Jeg kan gå og utvide kjelleren litt grann. Det burde jeg få gjort til neste episode av Eventyrpakka. Yes. Der, den veggen der. Den her er ganske fin, da. Jeg tenker vi bare graver oss inn her. Sånn. Okej, där blir det. Åh, det går så fort med hammaren där alltså. Åh, oh. Vad var det där för nå? Vad i alla dagar? Vad är det som skedde nå? Oj, shit. Vad är det ljudet? Embla? Embla, hva det du gjør her? Du har vært borte i mange dager nå, så jeg må sjekke at det går bra. Ja, jo da, det går bra med meg, men hvor Alven? Alven? Ja, Alven. Jeg tror du slo hodet ditt ganske hardt. Jo, ja, ok, kanskje, men jeg må komme ut i hvert fall, jeg må finne Alven. Ja, ok, greit, men et lite takk hadde vært fint da. Ja, tusen hjertelig takk, unnskyld, jeg må bare... Går det bra med deg, Emil? Ja, det går bra, det var bare noe jeg drømte, jeg må finne den, ok? Ok, lykke til da. Takk, jeg sender deg en melding, ok? Ja, ok, men jeg tror jeg stikker deg. Ok, ha det bra. Hva var det da? Det var en alv, jeg så en alv, eller en sånn nisse... ting. Og julenissen, var ikke han der da? Jeg synes det er så julenissen. Han var liksom en plass der hvor det var søl altså. Iglo. Jeg husker jeg så en iglo. Og så var det på et kart eller noe. Det var sånn kryss på et kart. Hvilket kart? Jeg har jo det kartet her da, men jeg har ikke noe kryss på det kartet her. Det er jo ikke noe her. Jeg har huset mitt liksom, så har jeg en village der. Oi, hva? Hva? Der er det et kryss, der er det et kryss der! Jeg tror det er det krysset som jeg så i drømmen der. Eller, hva det enn var, jeg vet, søren. Det er det krysset, det må være det krysset der. Jeg må jo komme, ok. Det var, jeg tror det er der, og det var en alv der. Og den alven, det så ut som den trengte hjelp, var i alle dager. Ok, jeg må komme meg dit, det ser ikke ut som det er sånn kjempelangt. Men jeg vil bare se... Det har vært et forsøk, er det ikke da? Jeg synes det har vært et forsøk, det liksom, hvis det er noe som trenger hjelp her, så må... Oi! Hva i alle dager er det der? Det er raskt, det er raskt, det er veldig raskt! Gå bort! Hva skjer med det her da? Oi, ok, der, det gikk fint. Ok, der er enda en zombie, jeg må bare komme av gårde. Hvor var det, hvilken vei? Ikke den veien, det var den veien. Ok, nå tror jeg vi er rett vei. Herregud! Gud! Jeg har med mat, det er bra i hvert fall. Jeg bare holder oppe det kartet, så jeg ser hvor jeg går hen. Men jeg skjønner ikke hvordan... Jeg drømte noe på en måte, og så... Oi, det ser ut som vi må ta båt. Vent da, må vi det? Skal vi se. Ja, ok, vi må helt klart over vannet, det må vi. Da er jeg nødt til å lage meg en crafting table. Gå bort! Sånn, flott. For jeg må lage meg en båt. Det er sikkert lurt å lage litt flere båter. Jeg lager 2 stykker, sier vi. Sånn, så tar vi med oss denne her. Sånn, supert. Ok, vi må helt klart ut i vannet. Jeg tror vi bare følger kartet, jeg. Og så, det er denne veien her, i hvert fall. Ok, det her kan bli en lang tur. Lang og spennende tur. Tenk om det ikke er noe der. Tenk om vi bare drømte noe rart. Men hallo, når det krysset dukker opp på kartet mitt etterpå, det kan jo ikke bare ha vært en drøm. Det må jo bety noe. Ja, ok. Vi får bare komme oss dit og se. Nå begynner vi å nærme oss veldig her, tror jeg. Jeg husker i hvert fall det var snø der. Der er krysset. Der! Det må være den igloen. Det må være den igloen der. Ok, vi kjører bort dit. Det her er så sykt. Hva i alle dager er det som skjer nå, egentlig? Ok, hvis jeg får meg ut da. Hallo? Se! Det der er jo en alv. Det er den alven. Det må jo være den alven der. Skal vi gå bort til han?
Unnskyld. Oh, hvem er du? Ok, hallo, jeg heter Emil, eller Emma Adventure, du kan kalle meg Emma Adventure, jeg vet ikke. Hei, hva gjør du her? Ok, nå skal jeg fortelle hva som skjedde. Så jeg gravde, ikke sant, for jeg skulle utvide kjelleren min, og så raste kjelleren. Og så drømte jeg at det var en sånn iglo, og så kom det på kartet mitt, altså kryss, og så følte jeg kartet, så følte jeg krysset, mener jeg. Og så drømte jeg at du var der, og så tenkte jeg at du trengte hjelp. Ja, her er jeg. Ok, du, det høres ganske rart ut, du vet det. Ja, jeg er fullt og helt klar. Hei, hvorfor går du inn? Jeg vet at det høres ganske rart ut, men det er sant, jeg lover. Så, hvem er du egentlig? Det har ikke du noe med, ikke enda i hvert fall. Jeg føler jeg burde få vite det. Hvorfor kan jeg ikke vite hvem du er? Fordi hvis du vil hjelpe meg, så blir jeg kanskje nødt til å fortelle det, men ikke enda. Ok, det er greit det, jeg skjønner ikke helt. Ok, flott. Ja, ok. Da redda jeg deg, bare hyggelig. Men ok, så du var i drømmen, ikke sant? Og så var nissen i drømmen. Nissen, hva drømte du? Nei, jeg drømte at liksom du satt her og trengte hjelp eller noe, jeg vet ikke. Og så var nissen i fengsel eller noe, jeg aner ikke. I fengsel? Nei, ikke si at... Ikke si at, hva da? Han var liksom i fengsel, ja, jeg tror det. Ingenting. Jeg er nødt til å komme meg tilbake. Jeg skjønner ingenting nå. Seriøst, tilbake hvor da? Jeg sier for mye. Ikke still noen flere spørsmål da. Bare gjør som jeg sier, så ordner det seg sikkert. Gjør som du sier. Unnskyld meg, jeg må jo få vite noen ting da. Ikke flere spørsmål. Herregud, så streng du er. Seriøst, det er jo dyr overalt her, jo. Det er jo monster overalt. Ok. Flott. Er det noe flere her nå? Det er en creeper der oppe, den ser jeg. Men jeg tror det går fint. Men dude, greit. Jeg kan sikkert hjelpe deg med noe, men hva... Ok, hva trenger du hjelp til da? Jeg kan i hvert fall vite det da, kan jeg ikke det? Har du et hus eller noe? Ja, altså, jeg har et hus. Det er ganske langt unna da. Ok, ta meg dit, så kan jeg kanskje fortelle deg litt mer om hva som skjer. Ja, greit. Det hadde jeg likt. Men, ok, det er et stykke unna, og det er natt. Så det er liksom, oi, der er enda en zombie. Ok, vi må bare komme oss av gårde, ok? Bare følg til meg. Kom da, kom, følg til meg. Gud, så treg du er. Ok, herlig, vi må bare komme oss hjem. Jeg har en båt, går det fint å kjøre i båt, eller? Vi satser på det. Så det var bare den lange veien hjem, ok. Her er land da, hvertfall. Og huset mitt, det er rett her borte en plass. Så vi kan stikke dit. Bare følg til meg, du. Så prøver vi ikke å bli drept av monster også da. Der, vent, der er huset mitt. Bare kom inn. Så her bor jeg da. Det er ikke det fineste huset i verden enda, men vi har i hvert fall det som trengs. Vi har kister, vi har furnace, og så har vi en ganske flott kjeller her nede. Så ja, føl deg som hjemme da, i hvert fall. Dette er supert, det er bra. Det er godt å høre. Ok, er det greit om jeg bare setter i gang da? Ja, altså, det går fint det liksom. Mulig om å bruke litt av plassen her, men det bør ikke ta for mye plass. Ja, ok, men du, det er greit. Men du, var det sånn at du trengte hjelp med noe, eller var det... ja, det var det, ja, ok, ja, supert. Jeg trenger litt ingredienser. Ok, det er ikke så mye, men jeg tror du må ut og lete litt. Ja, tuller du. Ja, ok, greit. Jeg trenger en silverwood sapling, en wishroom, en snøblokk og en appelsin. Snøblokk! Det kunne du sagt litt før da kunne du jo bare hente det der. Ok, ja. Ja, så tror jeg skal ha resten selv. Flott. En silverwood sapling, en wishroom, en snøblokk og en appelsin. Ok, greit. Jeg tror jo at jeg skal ha litt grann av det fra før av da. Jeg kan sjekke her, et sirkus, men det er noe der. Kanskje noe her. Der, en appelsin, jeg har en appelsin, flott. Har jeg ikke noe sånn wishroom et eller annet også da? Nei, kanskje ikke. Ok, da må vi ut og hente det. Vi trenger en silverwood sapling, en wishroom og en snøblokk. Snøblokk, det blir det vanskeligste, tror jeg. Fordi det er jo ikke snø her. Og jeg vet om en skogenplass hvor jeg kan finne sånne wishrooms. Så jeg kan stikke dit først, og så se om det er noe der. Der er den skogen. Det er så masse monster i ring. Det går fint, vi klarer oss. Skal vi se wishrooms, wishroom, wishroom, wishroom. Der er wishroom! Herlig! Vi trenger en av deg. Tusen takk. Da har vi en appelsin og en wishroom. Og så trenger vi en silverwood sapling. Og jeg tror, er det ikke silverwood? Det er ikke det der silverwood. Vent da, jeg tror det er silverwood. Skal vi se, jeg må bare komme opp hit og se om jeg kan få en sapling. Please, få en sapling da. Please, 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 få litt grann da. Der er en sapling. Takk og lov. Da har vi en silverwood sapling.
Nå begynner det å bli dag også, takk og lov for det. Og så var det det siste da, en snøblokk. Det kan ta litt tid. Jeg kommer aldri til å finne snø her, så vet du hva? Jeg bare tar båten tilbake til den andre plassen og henter snø der. Du bør være fornøyd nå, sånn lille nisse. Og jeg må lage meg spade. Bare få den spaden så jeg kan skaffe meg snø. Sånn! Ok, nå har vi masse snø. Jeg tror det er sånn her man lager snøblokker. Sånn! 8 snøblokker! Nå bør du være fornøyd, ass! Jeg vet du bare trengte én, men hei. Da har vi i hvert fall i tilfellet det smelter eller noe da, sier vi. Så var det hele veien tilbake. Ok, Alv. Jeg er hjemme fra reisen, og jeg har det du trenger. Skal vi se... Oi, oi, ja! What? Hva i alle dager er det de gjør her? Hei, har du tingene? Ja, jeg har tingene, men... Hæ? Hva? Hva er det du holder på med her? Takk, sorry, jeg må ha disse tingene. Ok, greit, så lenge du fjerner dem. Greit, gi meg tingene fort. Ja da, herregud. Se her, det var en snøblokk, ikke sant? Det var sånn. Ok, du kan selvfølgelig ikke plukke det opp, nei. Vet du hva, jeg legger inn den tingen her, sier vi. Vi har en sånn, og så en wish room, og så en appelsin. Det var alt du trengte, var det ikke det? Jo, tusen takk, flott. Nå må jeg bare jobbe litt med dette her, så vær tålmodig. Ja, ok. Greit. Dette er magi av høy kvalitet. Ja, ok, jeg har forstått det der nå. Jeg ikke forstår det i hvert fall, det er helt klart. Være tålmodig, ja. Det bør ikke akkurat være noe stort problem. Jeg kan gjøre andre ting, jeg. Det går fint her. Jeg skjønner ingenting. Hva er de tingene her? Du, ok, Alv, vi må faktisk snakke, for at nå har jeg gitt deg alle disse tingene her, men jeg skjønner ikke bare av hva som foregår. Kan du være så snill bare fortelle meg litt grann? Ja, ok da, jeg kan fortelle litt. Takk skal du ha! Jeg skjønner ingenting! Ok, så du ser dette speilet her. Ja, jeg ser jo det speilet der da. Hva er det med det? Det er metoden min for å komme meg tilbake til juleverden på juleverden? Ja, ok. Ja, juleverden. Og som du ser, er det knust. Ja, jeg så det. Det er knust. Jeg aner ikke hva som skjedde. Det eneste jeg husker er en slags pepperkakemann. Så er alt svart. Da jeg våknet, var jeg helt forlatt ute. Og speilet mitt var knust. What? En pepperkakemann. Ja vel. Ok. Så jeg lagde meg en iglo. Det er vi veldig flinke på. Så kunne jeg ikke gjøre annet enn å vente. Ja. Greit nok. Ok, men da skjønner jeg litt grann mer i hvert fall. Så kom du, og du må hjelpe meg å komme tilbake til juleverden. Ja, men det kan jeg gjøre. Du sa at julenissen er i fengsel, så hvis han er fanget, må vi hjelpe han før det blir jul. Ja, hjelpe julenissen. Ja, ok. Det høres jo egentlig spennende ut det da. Ja, ok. Flott. Huff, det er jo første advent i dag også. Vi har det travel. Er det første advent i dag, dude? Hæ? Det er jo regn, og er det første advent i dag? Åh, ok, jeg må finne juletre, jeg må pynte, det er så mye forberedelser jeg må gjøre, jeg har ikke tenkt på noen ting, jeg har ikke tenkt på at det er jul snart. Du må hjelpe meg å gjøre klart til jul, du, nå har jeg hjulpet deg, så nå må du hjelpe meg å gjøre klart til jul her. Ja da, ro ned nå, ok, jeg skal prøve å ro ned. Første prioritet er å hjelpe nissefar. Ja, ok, det er faktisk sant. Nissefar er faktisk veldig mye viktigere enn julepynten min. Ok, flott. Så nå er jeg nødt til å komme meg i arbeid. Jeg skal fortelle deg mer senere, men nå har jeg det travelt. Ja, ok, men dude, det forstår jeg nesten, så bare sett i gang, du. Og så si fra hvis du trenger noe, ok? Jeg skal holde meg nede, ja. Ja, første advent, ja, ok. Ja, god advent da, alle sammen. Endelig er det juletider, og jeg kan ikke vente til julaften. Åh, jeg får rydde opp i det her eller noe, ja da, mens vi venter. Uff. Ja, ok, men greit, uansett. Det blir veldig spennende å se hva alven kommer frem til. Åh, det her er helt sykt. Jeg har aldri vært med på noe sånn lignende før. Da har man reddet et alv også. Vi kan stryke det av bucketlisten i hvert fall. Uff, ja, jeg får sette i gang med å jobbe på det her, og så snakkes vi i neste video, folkens. Ha det bra!